Bispur en fariseare. Fariseare avtekka Guds lov, medan tar fasthalta mannalov. Det definisjonen av fariseare noen. Tar gjør det Guds lov til åndsjus, Guds tutsje på, og tar opprett av seg hundratavvis av mannabåvun. God hever innsett tjunaband umiddel mann og kono. Og til en sottmale, les Malakias 2. God hei eftøymen at du slite sottmalan tar du gjørst vi sutt ungdomsvuiv, tar du slite han, og ærest han i Bibelen leser vi om tjunaband sottmalan til dem sjå Ezekiel. Og bispur han sier til at ja, vi kunne bare avtekke alle sikning, det vil si at tjunabands, ja, og kyrkjen øyde det ritualet, men tjunabands sikningen vil avtekken og kyrkjene, tog at han påstender at det finnes en hagre lov, og den loven øyde at du ikke måtte diskriminere. Du måtte genga fram og tålse med, vira møyningene til ætlun, Øysen tar min godleiso. Hatt det satans liggen herra bispur. Til å oppenbæra til og i ætlun fyrir mer. Måni eier suttja tvørstur jøgnundi. Jeg suttja til at du erst en satans svika profetur tvørstur jøgn. Du erst ikkje en gods tænare, men en satans bispur. Herren harste di herra bispur. Herren harste di. Du det kjensel og en skam fyrir kristendømmene fyrir til alle avkomna tog. Og måtte han tog koma og hesson elskar landemunnen, ja hun kjemur, og i tusenarerudjennom. Ta i tøyt navn kjemur a standa som svarstuper i søvebøkunnom. Ein avgodelig bispur. Ein avgodelig bispur. Ein avgodelig bispur. Som holdt fra 2012 til fram til, ja, og jeg har sagt han som vi tar var nå, ikke hever sitere 8 Guds år som kunde og rette sett godløse Sodom og syndene, godløse og tøy, men som bare hever mykt ferie om handave, og så handave, og så handave, og likle året kjater i tålseme, og diskriminering, og ditten og datten. Du forstender ikke, du kjenner ikke at God er høylaver, og du står åpenbart ikke sånn til at God, jeg trykker ikke du trost først med oss i bøk, herre bespør. Er God her dømte bøyner Sodom og Gomorra, fire sodomi, ta øyde ikke samkjentene til et nytt år, som man hever givet, til et år som man smøyer, for jeg gjør de nødjar konnotasjoner, nødjar tankar og samband vi til. Men sier du ta gamla året som sodomi og en sodomitter som stender i King James-bøyblene, du røtter protestantiske bøyblene, så det synd som spårast atter til ta syndene til gjør du Sodom og Gomorra her som du sørst at det var til at mever ville kjenne mann. Og det var anstygt her hans egen, han øyde tvær bøyer fyrir det av til at du givet seg ut i det. Og det verget du herre bøyblene. Og jeg sier også skamfeit i kristne og fergen som fyllte honom, som virer han, som råkner hans år, som neka som helst. Som om det skulle være versta lise nere av aklenom. Til skulle du krumpa det saman, lagt det av veggen her, korta sin bensin ja, og brenta. Og sagt at vi avskriva bisp, vi kastar han ut i samfunnet til å høyla av. Han har åpenberet til at han ikke en gods tænare til aller fjerneste. Han en svika profeter. Han en ES svika profeter. Han en New World Order forspråkar og forgængare. Og svika profeter i fyrjun til hva han Det er ikke undra meg om bispur frumurar. Det er ikke undra meg. Og det er ikke undra meg om han lengst siden utvaldur av enn elito og førde fram og tar av vidt at det er for 20 år siden at 2006 fram etter her
ta vir hæsum med en bispur. Til han vir en svika profetur 72 árna. Fyrst til 95 boi han og han skriva ein ein fulla opnu í trú på hann her sum han seir til at at her sum han boi ta sum at danskun alles frelsi. Universalismo at öll eru frelst. Til ta sama sum svika profetur lampa boar. Alles frelsi. Det en falsk lærer. Öll ikke frelst. Öll og jeg frelsene bøye. Hun vil bøye en øtlån. Hun til røyere gjørt øtlån. Men det bare til som tenker vi, Jesus og Kristus, personlige. Og verelige endurfødt, være nødvendige skapninger. Og som her etter livet og et høylagt liv, her eller, fyllt jeg av tog, det til som av sånne godspød. Bispur en svigarprofetur, jeg har sagt det da. Jeg kunde funne klippet fra deg i viku her som han sier til. Ja, vi kunde bare avtekka alla sikning og bare leta det yfir til staten. Det har ikke staten noen til. Det innstiftet av gode, så øyda a genga fyrir sig og i Guds mønighet. Av en løyar, av en pastor. Ja, bispur, så du ikke en pastor. Måte jeg så bare komme her til at mønjødner, frumønjødner i fyrjun, får rankan rikk og sier at vi tekker bare sætjene i egne hendur. Vi vil ikke suttja fjes i nøkrum preste. Til å si at man falkar ikke som ferdig tvei. Moså tar frelst og prestene ferdig ut og stovna øyna reformerer jeg lutherska kyrkjum. Her som du har sett, han har feita reia stryk i navnet av Jekvann Fruiksin. Han slipper ikke inn om gott. Han slipper ikke inn, han vil hiva ut hvis han viser. Og annars frumøgnetna bara simpelthen gjør kraven til vi vil hava løyve til. Jeg kjenner ikke launar hvordan det er. Kan godt for at det hava løyve til det. Men vi kräver jag vi för här för att färra vid live ett litet. Live ett litet. Lämmer ju också min höjd som är då som höjd att lockra min att gänga här som inte ska giftas pastorin gifte dig. Papoir ett lunch papoir var ska te fly flick vant lugga mig om du fart att stämpel från staten och tog gifte för dig. Visst två människor säger att vi vill att giftas, visst det så köra analysing och blä ett Almanna kom til det for alle samfunnene og bjø alle som nærmest og vinen og ta vi en ceremoni eller en vuxla eller et eller annet helt et vårt allment og så og en løse deg tjona være et vårt fremfor Guds asjon og så det tjon alt til vidt testen noen gang ut på til vittner og det skulle bare tvei vittner til det skulle ikke være tvei eller tro men ta du bjø av flere hundre eller 200 et eller Så det gift. Og et stempel fra staten til flerflikvann lukka mykje. Det gjør ikke kjærtjen vi. Og sikning fra bispe til sikning fra satan som nu våre. Det kjent bispen ut. Jeg skriver hans navn. Det en satans bispur. Ta hva god han så vart du da. Så du til at han sier. Læt dere bare avtekke alle sikning til Ja, men kyrkjan øyer jo at signa mann og kono. Hvor avtekar han til fyrir kvett? Hvor hagre lau en Guds lau? Jo, han tåser om tålsemi og diskriminering. Så jeg vil si at han sier her indirekta, rattelig åpenlust, at han virer til at De som sier seg å være samkjent som så sotomitt der, skulle du egentlig slåpe av å være vugt. Det er det som bor ut i. Det er som han fer, det er det som han vil ha å vekse frem i falskene. Det var ikke. Og at, ja, men tid er ikke mer rett til Guds sikning enn de. Jeg vet at jeg er Guds sikning, og de er ikke Guds sikning. God er ikke givet ham noen sikning. Han har givet ham helvedes eld. Herra bispur. Og det kommer han ikke vært her. Jekvann Fruriksson, bispur førja lands, øyer helvedes eld du vant opp.
Handen av hjertet. Jeg skal vise deg det. Døyre han en natt så fører han I helvete. Han kommer ikke til himmels. Og så har det viring for noen. Og råkner han som en vindelag og samfunnet til høyla vår. Han fra Satan. 17. Peter 2, fra vers 8. Men det var røysene falskir profeter mittlen folksins. En tog som det skulle være falskir fralærere tikkere mittlen, som løgnelige skulle føre inn helt dømelige renklærer. En tog evnokta til herren som kjøpte tog, evnokta til Guds år, som myndelaga, så evnokta til røysene herren. Og føre på seg snære øyeng. Og mennesker skulle fylgja til å hervelige vevun, Vi grund av kvarjun sannløgans vevur skal vera illt talaver Og jögnun hefur sjuku skulu tar vi falsavun orun gera handelskap ur til kun. Kvars dömur nu fra gamlar, fra lengar tui drallar ikkje og tarra hel döming durvar ikkje. Their damnation slumbereth not. Tar vera dömter, svika profetar. Bispur en svika profetar. Han avverar ikkje, han avverar slett ikkje, syndaren om tega. Det som Bibelen sier. Om at Gud dømer folk fyrir sodomi, og at han har sett fram eit fyrirdøme, eit eksempel, til at han dømte Sodom og Gomorra. Han dømte det fyrir sodomi, som de kallar samkynne, som ikkje til. Det sodomi. Og det en anstyggelig synd. Vers 4. Tu om god ordi ikkje anglunnen som syndafo, men kasta eit hår nýr til helvedis, kasta eit hår nýr til helvedis, og gav tår iver og I myrskurs tjetur at vera gøymdar fram eit døme, og ordi ikkje hinn fotna høyme, men frelste nøa, hinn åttanda person, og en rattvusesboara, førandi inn flauna om man iver høymhinna av godlio. Og brøytande stegir Sodomo og Gomorro yfir I ösku. Evdømde tår vi en kvölving. Gerande tår til eit fyrirdømme. Til eit eksempel. Han gjør det eit eksempel ur Sodomo og Gomorro. Gerande tår eit fyrirdømme. Tøymon som atanoa skulle liva eugodelige. Og til mun samtøy som gjør det. Hon fær vind ur seglene fra jegvannet frugrik sine. Som virir tåra rætt, tåra var angan rætt. Ikki frá góti. Kanska undir ES og kanska undir enn eða gótlíun landi som bispur undir. Bispur ikki undir góti. Tú hann satans bispur. Svo það Jútas vers 7. Það sem Jútas sýta sama som Petur. En tå som Sodoma og Gomorra, og stegjener og kringtår og lukkan hatt, djevande seg selv var ivet til siløysis, og færande etter fremmand og kjøte. Det tvei ting som bygger vi oss nær, det tilbake til at jeg fyrte vinket seg, koner av øren tjauen, men det ikke at jeg, hvis vi studerer Sodoma og Gomorra, så det fremmand av at jeg fyrte seg folk av samme kine. Tøy bor til, tøy til, første tøtninger nå gjør nær, at færre etter fremmand og kjøte. Du setter fram til eit fyrirdømme, løyande refsedømmen av evigjon elde, Sodom og Gomorra, løya refsedømmen av evigjon elde, tar brende opp uten naturliga, men falskje som bo I her, brenner enn og gjennom evigjon elde til nere I helvete herra bispor. Det det som god til å avvære okkene om, og til å avvære til ikkje om, til å vire tåra rett til at, til at leva I sodomie og avtekur signingina evit það som god til við signa vegna þeir som vilja leva I synd tóin helvidis vikar við vetur Signing av manni og konu som vilja vera gift hon hører heima I Guds hus hvis kyrstan Guds hus så hører hon heima her samsverandi við Guds lov Sikning av samkjendun høyrir ikkje høyme Guds huse. Gud hefur vust hva han møynar om tega. Så vær bispur, Guds bispur, så var det som han segi.
Sagt han ikke under gode, han under ES. Han under tusen lande og samfunnet og tøyer anden dikterer. Han angant å sitere Guds ord i samband med her. Åttan ta gilt til meginreglene, du skal elska næsta du som sjølvan til. Det som du vil til annars skulle gjøre med tær, det skal du gjøre med tøymon. Og så blender han alt annet ut vid høyde vårt. Han svika profeter. Han ikke myndeløyga til at nokta at folk som i ordan, folk som ikke har gjort seg til sodomittar, skulle blå signa i kyrkene, til han ikke myndeløyga til at avtaka. Han ikke myndeløyga til at avtaka det. Han øttast høymen, han øttast menn, han øttast ikke god til aller fjernasta. Han kjenner ikke godt. Det må jeg nystøve. Altså, det bare en annen fjerde. Jeg vet dette, sørste nødvendig år. 2008. Da falt fem år i min hjerte. Da jeg hørte han spurt han hva han måtte om ta nystående av godløsninger for deg. Ta ulti. Jeg maler jeg kamer. Jeg ulti. Hva dette for noe? Hva dette for en medover? Bispor. Det var også noe tålsamt. Man skal vire meningene til alle. Og så var det ikke en avværing. Det var ikke en gods øtt i mannen. Ja, men han er egentlig, hvis du husker om det, han er hatkirkeligur. Ta det bare ritualer og ta sakramenter, du vet. Du er et avendefødt, avbrøyt menneske. Han ikke protestanter. Han egentlig en pavelite. Og han lukker kauhøyen, det er vel rendersmann, gjør så vel.